Oi, oi, oi. Hun vil ikke over. Det er fullstendig gale vanvidd, ass. Det ser jo kanskje litt sånn rart ut. At vi skal til Nordpolen med denne lille skuta her, da. Nå løper da! Nei, nå vi på Runes hjemmebane. Nå skal vi prøve å slå gjennom øksa med hammer. Ja, men det var nesten hull. Det var det. Tvers gjennom. Ja, nå blir det en vegakuppe snart, da. And more all right. Det skal jo drive med friluftsliv. Vi skal ut av frisk luft. Må ta i, da. Det hadde jo vært kjedelig å dratt på en tur som vi visste at det kom til å... At vi kom til å klare det med god margin. Da har alle altså, kommet til gjort det. Nei, vi vil jo ha en utfordring også. Vi vil jo lære noe nytt. Se bana. Fittepulk!